bilde for barn og voksne samtidig. Dette var en voldsom attest å få. Jeg vet ikke hva du sier til den, ja, Lillebjørn Nilsen. Det var vektige ord, Lillebjørn, og det var en tung pris du fikk. Ja, den tung, den. Ja. Synes du det stemte det som juryen fant frem til? Ja. Jeg tenkte på... Jeg var ikke så veldig glad i den der reservasjonen med kampsanger, fordi hvis jeg finner noen gode kampsanger, så tar jeg gjerne de med også. Ja. Det. Bjørn... Jeg sier Bjørn, jeg får spare tid. Ja. Du har utvidet området siden i fjor, har jeg inntrykk av. Jeg tenker på barn av regnbuen. Ja, det var jo den. Ja. Men ja, jeg prøver å gjøre det jeg har lyst til, liksom. Det varierer fra tid til annet. Mm. Jeg har et lite barnbarn som sier hver gang han ser deg på fjernsyn, sier han, pappa sier han til meg. Nei, det sier han ikke, han må jo si bestepappa. Bestepappa sier, er det Norges Bør Live, sier han. Jeg sier, han er ikke, sier han, men han kommer til å bli snart. Hva skal du synge? Jeg vil starte med en vise av Rudolf Nilsen, som heter Gategutt. Melodi? Den har jeg laget selv. Tar du bare en, eller skal vi få to av? Ja, den er så kort, kanskje, så jeg skal ta en til etterpå, en folkevise. Flott, jeg holder den. Takk. Lillebjørn i gang.